På Solsiden kan du denne uka få komponert musikk med dine egne hjernebølger. Nå skal du få en sånn... Det blir på en måte som en jordingssted, dette her. Sånn. På bakhodet ditt, det er der mesteparten av aktiviteten er når du ser ting. Det er festivalkomponisten som gjennom dette eksperimentet gir et slags svar på det gamle spørsmålet om hvordan musikk uttrykker følelser. Egentlig så startet vi dette bare som en slags gutterom-prosjekt. Men når vi ser det i praksis, så ser vi at selv når det står mange rundt, så blir man interessert i hva forskjellen på de forskjellige hodene er. Og det blir litt sånn, tivoli-preg over det hele. Men det har noe med feelings, med følelser å gjøre. Og det er noen som tror kanskje at vi leser tankene deres, sånn at det gjør man ikke. Hva synes du om den musikken som kom ut av hodet ditt da? Det var litt sånn skummel musikk. Har du mange skumle tanker? Ja, noen. Ikke så veldig mange egentlig. Ja, hvordan var det å være med på dere? Det var litt ekkelt, for du følte at de greiene du fikk bak i hodet, de liksom sugte hodet ditt på en måte. Så det var litt sånn ekkelt. Ja. Tror du på at det er så mye aktivitet i hodet ditt som gir sånn musikk som det er? Ja, det tror jeg. Ja. Hva synes du om at han klarer å ordne musikk gjennom hodet ditt? Veldig bra. Jeg skjønner ikke hvordan han har klart det. Og har du lyst til å få høre hvordan musikk din hjerne lager, er det bare å ta turen innom Solsiden i denne uka her.